I dag er det Torbjørn! Ja! Ok, du skal få lov til å spille. Torbjørn, jeg og deg, han er svensk, i min hjerte for live, elsker deg! Jeg bare sier at jeg går Reaper, for jeg har fått skikkelig sansen for han, selv om vi defender. Ja, det kommer jeg da. Men, ja, jeg skal være Genji. Men vet du hva, jeg skal være, nå er jeg defend, derfor spiller jeg Torbjørn, men jeg skal være flink og variere, jeg skal spille Pharah på attack. Ok? Nå, jeg så spurte om du kunne være soldier da, Dennis. Ja, men jeg synes ikke soldier, jeg synes Pharah er morsomt. Hei, vi har turnet deg. Ja, men jeg synes Pharah var kjempegøy, faktisk. Problemet vårt nå er at vi, ok, vi fikk en tank, men vi har ikke healer. Og det er vel, ikke vits å spørre Sondre om det. Si ikke sånn. Tank! Ikke tank. Oi! Er det noen norske versjoner, ikke tank? Du ser han, for faen, ikke du tank! Dere ser han tanken der nå, han heter Roadhog, ikke sant? Ja. Han har self-heal. Ja, ok, så vi har healer. Yeah, man. Og du kan plukke opp healing fra folk som er devve, ikke sant? Og jeg kan hacke sånne healing-stasjoner, sånn at det kommer fortere tilbake. Så de dottene... Det er liv. Det er liv til meg? Ja. Bare til meg? Bare til deg! Fett! Det er bra du ikke har fått med deg det enda. Nei, fordi jeg har spilt Mercy, sant? Så har det vært sånne dotter. Og da er jo det hvis du bruker resten, eller ulten, ja. Da. Ja, stemmer. Ja. Så det, jeg trodde det kun var til det. Åh, jeg glemte å vise meg skinnet mitt. Og sånn er jeg ser på andre siden, sånn. Ok, er du klare? Nå er du i gang, gutta. Nei, jeg driver jo... Åh, nei, ikke gå frem, du roller. Åh, jeg tok en first kill, mappakka! Nice, man. Woohoo! Jeg er mye... Genji! Bra, Ruben! Jeg dør! Hva sa du, Dennis? Mye poeng fikk du for det. Jeg vet ikke. Ja, men jeg fikk 79, så jeg tror jeg gjør mest damage. Men jeg er proud av første skillet ditt. Inn i hodet ditt. Vent her. Jeg har fått det på hodet nå, faen ass. Ok, de har han der, ja. Junkrat på siden der, og Runar til midten. Fuck, Junkrat! I hate them Junkrats. Han ødela festen min. Rymen, hvordan kommer du opp der? Jeg hoppet. Nei, du må hoppe, ja. Faen. Å nei, Mr. Sight, gutta! Vi kommer! Jeg løper så fort jeg kan. Jeg er på Sight. Det er for Sofie. Åh, Reinhardt har lite liv. Nå har han kanskje med livet. Eidan. Eide han og. Veldig bra, Preben. Oh my god, Reaper is a dig! Jeg kastet en armepack til det jeg hadde. Åh, da tar jeg den. Ja. Veldig bra. Se, jeg er litt supportig da, vet du. Må ha litt håpet. Nei, turret min slår. Det går bra. Kommer på venstre flanke. Over en planke. Jeg ble trappa. Reloading! Han la han bare spire løs med jævla såvalt da. Men fjott. Nå har jeg hacka den der potion bak... Bak de? Bak vårt greie. Nå ligger det armor på siden. Så, nå har de ikke skjold! Redder du ikke skjold! Der er han du. Nice. Ja, ult. Jeg må vite hva den gjør for noe. Nice. Så hvis dere vil ha potion, så er den bak siden. Jeg tok siden, Sandra. Du er veldig flink. Jeg er veldig lei deg. Veldig bra. Da, hvilket ult var det da? Skal du ha en armor pack, men? Oi, det er ultet jeg, det var ikke det jeg skulle gjøre. Jeg fikk jo 7 player killstreak før jeg døde. Det må være lov til å være fornøyd med. Åja, jeg ble one-shot av Milo. Ja, jeg også. Det var først treffet, vet du. Åh, shit. Her kommer Reinhardt igjen. Er det klar, gutta? Jeg har waste en ult, jeg. Sorry. Åh, shit. Er han flank, eller? Hva skjer? Oi, der ble jeg tatt ut, da. Er noen som vet hvordan Dragonblade-ulten fungerer? Asj! Sondre vet det! Hvem er du igjen? Dragonblade? Du får sverd, basically. Og mindre cola. For hver gang du får en assist, så får du reset den der dashen din. Ok, dash. Du vet den der shiften, eller den der tju! Au! Og så slår du jo 50 damage, cirka. Ja, jeg rakk ikke gjøre noen gang før jeg døde. Og... Vi er på site enda. Har vi problemer, eller? Vi mistet siten da. Vi mistet her nå. Ja, med payload. Jeg fikk dobbelt kill med ultien min nå. Nice! Bra jobba, Preben. Yeah. Kan være at jeg brukte den litt feil, men... Den har jeg gikk med vill inn her. Åh, shit. Her går den ned. Den får jeg ikke lov til å stå. Åh, der er den. Du der. Åh, fuck off, da! Ha den, du. Oi, der hører jeg hans ult. Der ser jeg hans ult. Det er den jeg trodde det var. Og det var den du trodde det var? Ja. Nå er det du som ulter, ikke sant? Ja. Oi,
Men hun driver teleporter after Mayhem. Åh, det gjorde jeg dårlig. After Mayhem er god, altså. Jeg blir eid av After Mayhem hele tiden. Utrolig bra. Den dritten finner meg hver gang. Åh, der var alle sammen. Jeg så det ikke. Hvordan er det, hvor er det nå? De kommer der. Ja, jeg så det ikke, for de var på andre siden av den greia. Så når jeg kom ut, så trodde jeg var alene med han, så... Aha. Whoopsie daisy. Jeg vet ikke om det er en bra posisjon, da. Vi prøver. Sleep! Jeg sovna. Fuck off! Du vet, det er sånn høyde her, Dennis. Nei, nei, jeg tror jeg fant det OK også nå. Nei, de har blitt bøstet. Det har jeg sett. Work it, turret. Han skjøyt med dikken. Gjennom meg melde. Hva er det, Dickens? Jeg må nok... Jeg må... Åh, herregud. Fuck you, bitch! Nice teamwork. After Mayhem knuser meg! Nice teamwork. Ikke bra, ikke bra. Men vi taper resten av greiene her, da. Hvis du kommer opp i andre etasje her, Dennis. Jeg vet. Jeg må liksom bestemme meg hvor jeg skal være. Men nå skal jeg... Nå, de har ikke skjold noen av dere, Ben. Jeg bare liner opp på last defense, jeg nå. 5 minutter... 5 minute dream. Hvordan kommer jeg opp her, da? Nei. Her vil jeg så. Nei! I'm down. Sorry. Dette går ikke etter planen min, altså. Du ikke det? Nei, planen min var å gjøre det bra. Det gikk ikke så bra. Jeg har ulti, så når du kommer inn i rommet her og pushet kommer... Da er det tid for play of the game. Ja. Det er nå, da. Boom! Fuck off! Push dem back! Jeg fikk dem vekk. De baila. Jeg vet ikke om det var min skyld. Oh shit, de nuka meg. Yes. Vi gikk inn i hjulet. Åh, nå er jeg backup. Jeg trenger backup på site. Jeg dør ikke, det. Hvordan? Nå må jeg meg igjen. Jeg har ult igjen. Dø, Mayhem! Nei, jeg har ikke sjans når han finner meg så lett. Han er kjempeflink. Herregud, det går jo ned med en gang. Jeg rekker ikke gjøre noe. Oh my god, det er ikke bra, gutta. Ikke bra. Hvordan kan jeg ha så mye damage? Du må gå og henge tissen din i taket, men. Kan jeg henge tissen min i taket? Ja. Rest Mayhem. In peace. Er det her tapedagen? VP Mayhem. Han får den, altså. Han får den. Du gir han creds. Ja, men det... Han purte meg. Ja, seriøst. Det gjør vondt. Det svei! Jeg er garantert inn i den greia her. Det er på meg, det er på meg. Rumpekjørt her, ja, går bra, Ruben. Og der har vi Snoopy. Åh, bombe. Ja, han var flink, ass. Får han med meg også, eller? Nei, jeg var to, da. Preben er egentlig, da. Men det var jeg også, woo! Boop, boop, boop. Fikk tre gold medal der? 7 vote? 4, faktisk. Dang. Vote ikke de på sitt eget lag? Nei, de bare synes du var... De er fanboys av deg, Ruben. Oi, ja. Yes. Jeg fikk bare to bronsjer, det var ikke bra. Han må steppe opp som Torbjørn. Nei, det var vanskelig, ass. Mayhem skjønte hvor jeg var, så ble jeg rekka meg. Det ble et mayhem, sier du sånn. Han leka med meg. Og er det defend? Åh, please defend. Defend holder ved. Jeg vil defende. Åh, jeg tenker. Men da spiller jeg. Garantert jeg tenker. Skal jeg spille ferdig, da? Hvem burde det være nå, kanskje? Roadhog? Vet du hva, greit. Jeg skal spille D.Va. Folk spør. Nice! Du gjør det. Hva er D.Va igjen? Det er den healers. Tanken. Åja, oh, ok, ok. D.Va er egentlig ganske morsom å spille. Samme med Roadhog. Jeg skjønner hun ikke. Du... Hvordan får jeg tanken min? What? Hvordan får jeg den der svære... Du startet jo med den. Åja, ok. Så når den blir ødelagt, hvordan får jeg den på nytt da? Du må bare skyte nok. Og da, du, på en måte, du lader en ult nummer to da. En sånn, du har en ult når du er inne i tanken, så en annen ult når du er utenfor tanken. Ulten utenfor tanken er da å få den greia tilbake. Åja. Ulten inne i tanken er da å sende en bomba. Skal jeg mener? Jeg tror det. Ja, og den der, hva skal jeg si, den ulten utenfor tanken går fortere da. Og lader opp, så du kan, så lenge du overlever bare litt grann, så får du skjoldet ditt tilbake da. Aha. Men du må huske liksom høyreklikken, den der du har der nå, den er superviktig. Hva er superviktig? Den der høyreklikken din. Åja. Så, du kan liksom fly opp til hvem som helst, ikke sant? Så kan du hver gang de skyter, så kan du bare høyreklikke. Og så kan du blaste, for du trenger jo ikke reload eller noen ting. Så det lønner seg for deg å bare gå all up in their faces, liksom. For du ser du har sånn shotgun-type greier, så du går jo nærmere og nærmere for å liksom treffe mest mulig. Skal du fortelle hele livshistoria din? Nei. Jeg snakker ikke om meg selv i det hele tatt, ikke sånn som deg. Hæ? Jeg hørte ikke hva du sa engang. Jeg snakker ikke om meg selv, sånn som du gjør.
Jeg snakker ikke om meg selv, selv om jeg gjorde akkurat nå. Nå må vi være venner når vi skal spille dataspill. Let's go! Fikk litt mye press på meg. Attack! Cheat Ferrari'en! Ok, bare det sa jeg. Åh, Farah, min baby. Let's go, baby! Masse damage! Bra, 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 bra! Jeg var ikke klar for det her, vet du. Jeg skjønner ikke helt hva jeg gjør, men jeg bare skyter deg. Nei, ja, healing, da. Sikt på de røde greiene, Breben! Ja! Nei. Gutta, de har Bastian innpå deg. Har de Bastian? De har Bastian innpå deg. Ja, men det går bra. Hvor er innpå her, altså? Nei, det er ikke. De er Torbjørn. Å, har de en Torbjørn? Ja, de er Torbjørn. Hvor er han står, da? Han står liksom litt oppe... Oppe bak. Jeg ser den. Jeg fikk turreten deres. Nice. Jeg er bedrett av Svettulf. Hva er Svettulf da? Men ulti min gjør... Nei, høyreklikken min gjør ingenting. Ok, jeg har tatt Mercy ned. Come on, Roadhog. Hører du tilbake her? Kom igjen, gutta. Er dere klare, eller? Ok, jeg må ha jumpen min. Wow! Da fikk jeg tanksen min tilbake igjen. Nice. Ja, da, gutta! Det her går bra! Hvor? Hvor er det skyt på? Der, ja. Lol. Jeg må heal, jeg. Jeg må heal, sånn. Nei, da var jeg. Shit. Oi. Åh, shit! Det så jeg ikke. Jeg skjønte ikke hva som skjedde der. Åh. Nei, men vi er eid. Nice ult, da, men vi fikk seg. Vi har fått payloaden, da. Det er bra. Er de inne her, eller? Det er det, vet du. Nei, vi fikk seg. Det er bra. VP boys! Stunt! Noen som ble hooka? Oh shit. Nå, her er det egentlig veldig gøy å spille Torbjørn da, men jeg skal spille ferdig da. Åh, ok. Nå, det er bare super try hard mode on, ass. Woo! Der er det mange der inne. Wow! Og nå er jeg sånn self-destruct. Det er ikke bra, Preben. Nei. Det her er ikke bra, den ulten her er ikke bra. Vi må bare finne en perfekt tid til å bruke den. Sånn som nå? Oi. Han ulta meg, ja. Derfor er det bare. Jævel. Jeg har en ult, da. Så jeg må få line noe bra, så skal det være bra. Jeg er behind enemy lines nå. Den Farah nå! Jeg gjorde ingenting. Takk. Der står det en fuck på, vet du. Det var kul ult på Roadhog, da. Hug, faktisk. Roadhog? Roadhog! Ok. Jeg må ha noen heals opp inn her. Åh, nå er jeg blitt busset. Åh, Angry Bird! Han skal dø! Åh, shit, jeg hacka feil ting, ass. Reinhard, kom bak dere. Han kom bak dere. Du må ikke hacke Mac'en når du skal hacke Windowsen. Nei, ikke sant? Jeg hacka PC'en til Ruben. Det må du i hvert fall ikke gjøre. Ok. Let's go nå. Bare slurper de meg, Kato. Reinhardt er dead, though. Takk for den, hvis du sier sånn. Du skal Torbjørn bli også. Å nei. De har fått opp turreten igjen. Hvor er turreten da? Åh, den fant jeg. Jeg trodde jeg var i skjul. Turret nede. Turret down. Ja, han tok meg selv, da. Men jeg tok turreten hans. Ja, men det er VP. Åh, for det er kås. Vi må eskorte litt bedre her. Kanskje jeg skal bytte hero. Det er en soldier bak der som fucker oss opp. Nei, han er bra han du er. Du må bare... Hva skal jeg si? Husk å gå bak hjørnet for å heal deg selv. Det er litt av greia med deg, da. At du har den muligheten her, liksom. Ok. Nå blir vi ganske hardt klenker, da. Jeg lurer på om vi... Nei. Jeg må stikke til det ferdige. Hei, Ruben. Ja. Yeah, boy. Oi. Han premien koser deg. Jeg flyr på det. Få ut healeren. Nei. Klarte ikke. Sånn, der healeren død. Bra jobba, Ruben. Han bygger ny. Åh, ja. Åh, nei. Han er borte. Archer på toppen. Oi. Søren. Søren Kleipe.
Ja, jeg klarer ikke å komme meg vekk fra Reinhardt. Han har for mye slag. Han slår damer, det er ikke greit. Det her går bra. Bare fordi jeg er litt heit liksom, så det betyr ikke det at du bare kan slå damer. Ja, det går om det. Å nei, asj. Oi, er det Dennis ult? Ja, det var ikke så bra da. Fikk litt. Nå er det. Nei, han ulta! Jeg går bay. Vi prøver bay. Nei! Du går bay? Jeg må gå med bay, ja. Det ble jeg så sykt redd av, soldier. Det er ingen av dere, det. Da får ikke dere noe takk av meg. Nei, det er helt klart. Shit. Der visste de hvor jeg var. Dennis har en heal orb. Oh shit, det var ikke få der, betyr det sånn. Det var det, altså. Har vi fått greia vår lenger i det hele tatt? Nei, vi står veldig standstill. Men nå! Så der. Død, boys! Min plan er å få min turret opp på eskorten. Å nei. Greier du det, Dennis? Jeg er litt... Oh, shit! Jeg har full kontroll her. Nei, det går ikke. Jeg kan ikke gå her, da. Jeg går for Windows Maker. At du blir rund? Ja. Nei, det her går ikke. Jeg må spille ferdig. Jeg blir så kjørt ellers, så... Det her går dårlig, altså! Group up. Diva, var ikke noe for meg. Kom igjen, stave sammen. Kom tilbake. Fallback! Nei, med Preben! Ok, Sondre vil ha en fallback-taktikk her. Ja, alle sammen. Vi må gå sammen så kort. Ja, jeg skal sammen. Nå, no, tar vi inn. Da tar vi han her først. Hvem er han da? Han gikk opp her, skal vi se om vi kan få tatt han på. Vi har ett minutt på sånne, da. Ja, men hvis vi har fått... Vent da, samle. Ja, dere er så langt tilbake. Ja, du kan se oss på kartet ditt. Ok, er du klare? Der er det fyr. Shit, jeg ble drept, ja. Asj. Det tar for lang tid. Å, kom en fyr bak oss, han kjørte meg langt opp i ryggen. Nei. Sånn, kom igjen. Nå er den ulten her, nå må vi bare gå. Og vi kjører på. Kom igjen. Og vi får kills. Det er oppe på taket, Torbjørn. Det er en av dere som kan fly. Han har med ulta. Jeg snakker for alt for den ulten. Nei, han tok meg. Nice. Bra. Nei, torreten står der fremdeles. Torreten står der oppe. Den står ikke der lenger. Den ble blæst og går. Nei, jeg skilder. Jeg går! Hvor er den? Å nei. Noen som har heal. Nei! Vi hukka! Nå dør skjoldet snart. Tør ut nede! Nå kommer alle sammen! Da døde jeg. Begge tanks er døde. Går det her? Nei. Hva skjer, Ruben? Jeg prøver å snipe. Nei, det gikk ikke. Synd, trist, leit. Vi gir oss der. Det var et tappert siste forsøk, da. Vi prøvde. We tried. We got owned. We got wrecked. We try hard. Han regnet, men jeg var flink. Må se det. Jeg tar sikkert meg bakfra. Nei. Det var last siste play, da. Han bare ulta og bare stort. Kose seg. Se her da. Se, vi er samlet. Oi! Ok! Han koser seg her. Damn! Boom, sier han da. Han bare gikk over der og bare... det er sånn går det. Vi blir wrecked. Vi snakkes neste episode. Takk for at du så på. Ha det! Trykk like hvis du vil at du skal gjøre det bedre neste episode. Kom igjen! Kommenter gjerne på mine flotte diva-ultier.